Idag begynner vi med et nytt stykke som heter «Det kan jeg». Det er mange ting du kan. Da blir det lettere å synge den. Hvem kan gjøre lekser? Det kan jeg. Hvem kan rydde rommet? Det kan jeg. Hvem kan se på TV? Det kan jeg. Hvem kan spise godteri? Det kan jeg. Hvem kan knappe knappen? Det kan jeg. Hvem kan plukke blåbær? Det kan jeg. Hvem kan spille fiolin? Det kan jeg. Hvem kan sykle veldig bra? Det kan jeg. Da setter vi tommel og pekefingeren tuppen til tuppen. Og når vi kommer til ordet egg, så skal vi åpne de. Etter det setter vi tilbake. Er du klar? La oss begynne. Hvem kan knappe knappen? Det kan jeg. Hvem kan plukke blåbær? Det kan jeg. Hvem kan spille fiolin? Det kan jeg. Hvem kan sykle veldig bra? Det kan jeg. Veldig fint. Nå skal vi synge med piano. Hvem kan knappe knappen? Det kan jeg. Hvem kan plukke blåbær? Det kan jeg. Hvem kan spille fiolin? Det kan jeg. Hvem kan sykle? Når vi ser på notene, så ser vi en ny note her, H. La oss synge nå sangen en gang til, men i stedet for det kan jeg, så synger vi H, H, H. Er du klar? Der begynner vi. Hvem kan knappe knappen? H, H, H. Hvem kan plukke blåbær? Spille fiolin, ha, ha, ha. Hvem kan sykle veldig bra, ha, ha, ha. Hva er H? Har vi en sånn streng på fiolin? Nei. På H bruker vi første finger. H, H, A. Da trenger vi å ha fiolingrep, hus til fiolinkatt. Sjekk at pekefingeren, den første fingeren, ligger under fiolinhals. Tommelen står på samme plassen som pekefingeren. Sånn. Så setter vi første fingeren på streng A. Og legger bøen på streng. Knappen. Og så løfter vi bunnen. Hvem kan plukke blåbær? Hvem kan spille fiolin? Hvem kan sykle veldig bra? Dette må du spille mange, mange ganger inntil du blir veldig flink til å treffe. Trykke den helt til bunn og slappe av. Lykke til!